Da er lagene klare og på vei inn på stadion. Vi gir lagene en applaus mens de er på vei inn til midtbanen. Skeid fotball stiller med følgende 11 spillere til start. Spiller nummer Krokstad, spiller nummer 14, David Lundstrøm, spiller nummer 26. Come on.
Boom. Boom. Han er bra. Andre lag som kan banke skjær.